En vakker dag så skal jeg få meg sånn bil med eget navn og masse reklame på. Men ikke i dag. Jeg har jo denne flotte bilen her med masse skavanker, riper, med eget slitte dekk. Absolutt. Men er det ikke litt charm da? Er det ikke det? Nei, det er ikke det. Det er drittbil. Ikke få dere Citroën. Ok. Der er Team Bauhaus-gjengen. Som jeg nå skal ha en liten økt med i klassisk. For meg så blir det staking. Energi? Ja da. Rot, men sånn er det. Livet kalles det. Yes. I dag så er det en stake og klassisk økt. Hvor de skal filme han godeste bak der. Han filmer noe greier med drone. Så tenkte jeg at da skal ikke jeg være med på det, så det er greit. Det er noe sånn hurtighets... Kom igjen, Ola! Nei. Ikke sant, det er sånn. Kan man gjøre det? Yes, første økte unnagjort med Bauhaus. Det gikk helt ok. Ikke veldig bra, gjorde ikke det. De hadde sånn hurtighetsdrag. Jeg var ikke så veldig hurtig. Jeg sliter jo litt med disse vannblemmene mine. Vannblemmene? Ja, men det går over til morgen, så det. Men da fikk jeg en liten sånn reality check på at nivået er ekstremt høyt. Jeg? De er der. Så jeg har ganske mye å jobbe med, men det er derfor jeg er, så det... Vi tuter og kjører. God stemning! Og akkurat prompa. Klokka er 8:30. Nå er det siste forberedelser. Jeg har akkurat teipet. I just taped my shoulder. Nå er det siste forberedelser før en ny økt. Og det på programmet i dag så står det 5. Nei, lol. Så står det 4 ganger 15 minutter intervall skate med 1 minutt pause. Så da skal vi gå herfra opp til Sjusjøen. Så det blir hardt. Ja. Så nå skal jeg få på disse jalla skiskoene. Og så skal jeg ut og trøkke. Åh, jeg må på do, men de står der ute og venter på meg. Sånn. De har dratt. Hei, Gud! Nei. Ja, ja, det er greit. Jeg måtte bæsje! Jeg trodde faktisk du skulle vente på meg, men nei. Så står de og pønsker på hvem er det som skal bli dagens dårligste. Det er jo... Magnus skal bli dagens dårligste. Ha det, gutter! Kom igjen, Ola! Nå er du på toppen, Ola! Ikke fall sammen nå! Glassenter i magen, kom igjen! Tekniske oppgaver, kom igjen! Kom igjen, Christian! Her står du fint! Kom igjen, Magnus! Magnus! Ja. Nå, hva nå? Nå har du vært med gutta opp fra Brøttum, bakka i banen og botta bakka, og så skal vi da opp til Sjusjøen. Ja. Jeg ble litt skuffet over tempo til Ola, hadde forventet at det var litt høyere. Ja. For jeg klarte jo faktisk å holde. Det gikk jo bra. Nå er det jeg som har tippet det. Så jeg klarte jo å holde to drag, og så klarte jeg ikke det. Men... Forskjellen tror jeg, Magnus, er at... Han der, han hadde en målinga på en vaktattepp her, han var 3,5. Jeg tipper du lå på 11-12.
Det er forskjellen. 20 da. Ok. Det er forskjellen med Ola, ikke sant? Jeg synes han flink, ja. Ja, han har gjort en innsats. Men trynet dere her i Magnus? Ja, men det snakker ikke om. Nei, jeg fikk staven foran skia. Heldigvis hadde jeg veldig liten fart, som ikke er meningen egentlig. Man burde ha litt fart, men... Det er 12 års feil, det. Han har gjort det. Nordtug tappet et mørkeguld han på det der. Ja, han var VM-guld faktisk. VM-guld var det. Men ingen skramme, bare i syken. Ja. Bra! Ja, men det er godt å høre. 4 ganger 15 minutter intervall skate er unnagjort. Jeg fikk syre det siste draget. Da var nesten ferdig uansett, så det var jo helt greit. Ola Spikseth derimot, han er legenden. Hva synes du, Ola, om dagens økt? Nei, den var fin den. Har gått 4 ganger 15 minutter skate. Magnus hang på til tredje draget. Så trynet han. Og så fikk han litt syre. Så kom han seg litt på sluttet. Ja. Som jeg skulle sagt det selv. Så det, nå er det spise og slappe av før ny økt klokka 5 om 6,5 time. Yes! Trykker på! Yes, klokka er straks 5, og det er på tide å skifte til klassiske sko, klassiske ski og klassiske staver. For nå er det en ny, rolig, klassisk økt. Med en eller annen fyr som er ny. Hva heter du? Andreas. Andreas, hei Andreas. Er vi klare, ja? Veldig klare. Er Norges mest trente langrennsløper. Det er de sykeste brillene jeg har sett noensinne. Du snakket så på utstyret. Og så hørte du en rykter om at du var så god. Jeg er god til å trene. Ja, ja. God til å trene. Han er god til å trene mye. Men resultatmessig, der har vi fortsatt noen steg å gå på. Jeg har OL-gull, da. Okay. Nei, men greit. Da... Men sann av OL-gull, så har jeg... Hva har jeg? Ikke så mye. Forløpig. Jeg har en støgg grønn hjelm. Kjør inn i han. Ja, da er det jeg kanskje kjører over staden. Vi har gått en time. Jeg er svett. De andre er ikke preget, men sånn er det. Han raske briller. Hvor er du? Jeg ser deg ikke. Du er så rask. Simen Engelvik, han måtte kaste en håndklem. Det er jo ikke noe nytt, så det... Han er svak. Svak? Svak. Svak. Det er bra, du må balle litt nå. Han trenger seg mobbe sitt. Han slapp dette, han har ikke stilt det på andre økt. Ja, jeg blir sikker på det siste. Ja, hvordan er det? Han er veldig hoven. Neida, det går fint. Det går bra. Halvstukket. Altså gitt, vi vil ikke stå for lenge, så vi må trykke på. Ah, jeg har masse svett i øynene. Ja, det er bra. Solbrillene mine funker ikke. Jeg har sagt det før, jeg sier det igjen, solbriller. Ja, den er litt ryggelig. Det er jo syke greier. Yes, Emil han er trener fra Team Bauhaus. Nå er det jo 2,5. 3. Ja. Nei, vi sier 3 og 2 da. 3, greit. 3 gutter som kastet en håndkle etter hvert. Hva synes du om det? Nei, vi trenger mentaliteten din i laget. Stå i det! Ja, men det er det som gjør at folk kommer opp og frem. Stå i det. Lørdag morgen. Sovet litt halvveis OK i natt. Våknet med sånn kløanfall midt. Sånn er det av og til. Akkurat fortært en person med frisk grøt av typen Freng spesial. Ja. Havregrøt selvfølgelig. Er det idrettsfolk eter om morgenen, så er det havregrøt. Det, ja, det, jeg tror det er en av de beste havregrøtene jeg har spist noensinne, tror jeg. Ja, men det er bra. Ja. Planen nå er at vi skal skifte, og så skal vi dra til Lillehammer sentrum. Da er det langtur skøyting som er på programmet. 2,5-3 timer sa Emil treneren i går. Det blir spennende. Litt sånn skuldervondt. Teipet den med litt sånn. Så det satser på at det hjelper. Så da er det bare å skifte. Gutta er ute på langtur i dag. Guttene er på langtur. Vi liker oss best på Hedmarken, så vi holder oss helst trener mest mulig på Hedmarken. Ført av Mr. Herland og Kjeldal. Slapp litt avkast av Kristian. Ta med at influenseren din er gule.
mange svåler. Ja, faen meg type du, hæ? Det en fighter. Ja, en fighter. Han står han fikk skikkelig juling I går. Da var han, det gikk jo, han var jo som spagetti siste drag, og da var han nede på kne og rullet rundt. Ja, det som moro med å drive på, for jeg får kjøre sånne med bakken. Ja, du fikk et klart beskjed av meg I går på hvordan bakken skulle kjøres. Så du det? Nei, jeg skjønte at du torte å få prøve på å legge deg I hockey da. Ja da, men problemet, altså hovedproblemet at jeg vet ikke om det en krappsving, et hull eller en bil. Men de som har gått der før vet veldig tydelig om veien trygge eller ikke trygge. Så der har jeg en liten ulempe da, sånn sett. Pluss at jeg pyset, så det... Ja, det litt sånn... Det kommer seg. Det kommer seg. Pluss at jeg har jo respekt for livet, det har jo ikke de. Er de nei? Jeg tenkte sånn, men I den ene svingen, den ene krappesvingen, hvor det også sto sånn fare, hold 30 km I timen, så det fort gjort, altså. Og det en stein, så ja, da går det da ligger det I grøfta, da. Men du vet jo, vi plutselig så skjønte vi ikke hvor det var igjen. Vi lå bak det på Røslemoen, og ned bakken, og så plutselig så var det... Hvor ble du av? Jeg fulgte hovedveien, jeg. Hovedveien? Ja, ok. Men økta var bra. Ja, ikke vondt I skulderen. Nei. Klarte å henge på. Hadde kontrollert lav puls. Bortsett fra de ene gangene jeg skulle ta dem igjen. Så alt I alt fornøyd. Ja, greit. Du meg klar? Very good. Kom igjen, gutta. Kikk innsats nå. Kom igjen. Kom igjen gutta! Dere har skikkelig innsats! I dag så gadd ikke jeg å ta på meg skiklær, egentlig. Fordi jeg veldig pysete, så da ble det å se på hvordan man skal gå på ski, og ikke late som at man kan gå på ski. Og det tror jeg trenerne helt enige med. Tja. Ja, du synes jeg burde ha gått? Ja, jeg synes det altså. Men, men nå kan du heller være lagets Uncle Tom. Ja. Det skal jo sies at jeg trodde det skulle regne mer. Ja. Jeg merker at det veldig deilig at det ikke går I dag, faktisk. Da skal det være deilig å se at noen andre sliter seg ut. Så må man ikke undervurdere en pausedag. Det veldig viktig.